Det er ingen parti på Stortinget som har foreslått å bygge kjernekraftverk i Norge, ei heller Fremskrittspartiet, selv om enkelte prøver å påstå det. Men det vi har foreslått for FRP, det er at vi kan bidra som nasjon til å utvikle sikre og tryggere kjernekraftverk for fremtiden. Vi har pekt spesielt på stoffet thorium, som i en reaktor ikke kan løpe løpsk, i motsetning til uran. Vi har også pekt på at vi har sterke kompetansemiljøer allerede, spesielt rundt Halden-reaktoren og på Kjeller, som er verdensleder når det gjelder å bidra til utvikling av sikkerhet i reaktorer. Og det arbeidet bør vi bidra til at fortsette og styrkes, fremfor sånn som enkelte i dag prøver å få til, nemlig at vi skal kutte det og fjerne det sånn at vi ikke trenger å snakke om kjernekraft i Norge.